Dette er din vogn. Dette er din vogn. Vi sitter både på den her. Sånn er på den her. Kanon og midt. Ja. Ok, her er det sitter vogn før han. Nei, det er ikke Nei, det er bare røyk. Her er da 12 stykker. Det er på IVK-en også, det er røyk det med? Ja, det er litt forskjellig. Det kan være også sånn her gur, granatutskytning. Men der er røykutskytning, tror jeg da. 12 stykker hele våpen da, på mot den. 56 millimeter. Ja, litt foran her. Den luka der, den som utkikkspost bakover da. Ser den? Ja. Det er lagførerluka. Lagføreren, han sitter her. Og ja, han kan følge med ut her. Og han kan stikke her opp her da. For å se ut. Jeg kan også åpne en luke her. Der er jeg sittende. Ja, der er jeg sittende.
Det ser jo imponerende. Hva du har øverst? Sekken din, øverst? Øverst så det grunntusning. Gru? Gru, ja. Med magasin og alt mulig. Ja. Hjelm, forskjellige plagg, klesplagg. Ja. Dette er egentlig mest personlige greier da, for lettsap og sånn. Her har vi haudeplagg og våtter og sånn. Bokser og t-skjorte, sokker, ullfrotte. Sånn gymminutter og sånn. Gleder du deg, Andreas? Blandet følelse. Ja. Ja. Det er bra. Ja, jeg så litt det der. Var det ureglementert? Kursbevis. Stopp. X. Det er bra. Jeg må ut og se på... Hagen! Det er bare Fredrik igjen. Er han her? Kompis! Høy! Giva! Posteret! By! Ja, det var familiedagen 2011 for Kampeskadron. Flere hadde planlagt for dere. Vi setter veldig stor pris på at så mange tok seg tid til å møte opp i dag. Og jeg håper at dere synes at dere synes at det var interessant. Jeg hørte vi ikke nettopp høre at beste sum på simulatorskyting her var 39,40.